Hei igjen. I denne videoen så skal vi si litt grann om det å henvise til kilder når vi skriver faglige tekster. Vi skal se på hvorfor vi henviser, og i denne forbindelsen så skal vi også snakke litt om plagiat. Nå begynner dere forhåpentligvis allerede å få et visst grep om hva et typisk eksempel på en god faglig kilde skal ligne på. Vi har nevnt et par ganger at et av de sikreste kjennetegnene på at vi har å gjøre med en sånn kilde, det er at den også henviser til andre faglige kilder. Dette har selvsagt også en sammenheng med de kravene vi stiller til eksamensteksten som dere skal skrive til dette emnet. Foruten dette minimumskravet om de 5 gode faglige kildene, så er det flere av bedømmingskriteriene i sensurtabellen som handler om akkurat dette. Blant annet så vurderes det i hvilken grad dere gjør henvisninger og fører referanselister korrekt i tråd med APA-standarden. Hvordan dere må gå fram for å få til dette, sier vi litt mer om i den 3. og 4. videoen til dette temaet. Her skal vi legge merke til at dette punktet her, om bruk av kilder til å underbygge argumenter, sammen med disse 2 kriteriene fra den første tabellen i sensorveiledningen, er nært knyttet til de viktige, allmenne og prinsipielle grunnene til å henvise. Og de grunnene er det vel verdt å bruke litt tid på, fordi hvis vi kan forklare hvorfor vi gjør noe, så blir det så mye lettere å gjøre det riktig. Før vi fortsetter, prøv selv å liste opp noen gode grunner til å vise til faglige kilder i dine egne faglige tekster. Jeg er sikker på at du kan komme på en hel del. Sett videoen på pause, bruk et par minutter på å notere deg noen stikkord. Se hvor mange du kan komme på, og etterpå så kan du sammenligne dine egne forslag til grunner med de vi trekker fram her. En komplett og detaljert liste av gode grunner til å henvise til faglige kilder ville bli veldig lang, antagelig. Men hvis vi oppsummerer og abstraherer litt, så kan vi lage en kortere liste. For det første, gyldighet og autoritet. I den forrige videoen så argumenterte vi for at det er viktig å kunne skille de gode kildene fra de dårlige kildene. Men det er også viktig å vise at du har brukt de gode kildene. Når du, som blivende psykologifagperson, skal argumentere for en konklusjon du mener er riktig, så vil de som leser deg lure på hvor alle premissene i argumentet ditt kommer ifra. Er de bare noe som du har tatt ut av løse lufta, eller er det noen andre kloke folk som mener det samme? Og ikke minst, ligger det systematisk innsamlet empiri, det vi kaller forskning, til grunn for alt det du hevder? Hvis du kan vise gjennom de kildene du bruker og henviser til i din egen tekst at ja, det gjør det, så styrker du gyldigheten og troverdigheten i budskapet ditt. For det andre, sporbarhet og etterprøvbarhet. Når du hevder at det ligger solid kunnskap bak dine påstander og argumenter, så må du også gi leserne nok informasjon til at de selv kan vurdere om det stemmer. Da må du vise hvilke momenter eller argumenter som støttes av hvilke kilder, og du må oppgi informasjon om de kildene på en sånn måte, nøyaktig og konsekvent, at andre lett kan finne fram til de kildene du har brukt. En av grunnene til at forskning gir oss noenlunde solid kunnskap, er nettopp dette at vi hele tiden hjelper hverandre til å få ting rett. Da er sporbarhet og etterprøvbarhet essensielt. For det tredje, respekt og fellesskap. Kunnskap bygges stein for stein, og det kreves mange små bidrag for å komme litt nærmere den beste og mest gyldige kunnskapen. De bidragene du selv skal gi, bygger alltid på det arbeidet andre har gjort. Uten det fundamentet så er det egentlig ikke mulig for noen enkelt fagutøver å bidra noe særlig, og uten god kunnskap om det fundamentet, så risikerer vi dessuten å bruke energi på å finne opp hjulet på nytt. Så da blir det viktig å vise
hvem som står bak alle de bidragene som du bygger på, hvordan du bygger på dem, og hva som er dine bidrag. På den måten så anerkjenner du og respekterer du det arbeidet som andre har gjort, samtidig som du gjør deg fortjent til å delta i det faglige fellesskapet som sammen jobber for å bygge god kunnskap. Jeg har også lyst til å føye til her at for det fjerde så viser du læring, mestring og ekspertise gjennom kløktig og god kildehåndtering. Når du viser at du kan navigere, håndtere og vise til faglitteraturen, så viser du samtidig at du forstår og kan den materien du skriver om. Dette har de fleste som bedømmer arbeidene dine på universitetet god nese for, og det vil sannsynligvis bli godt synlig i karaktersnittet på vitnemålet ditt. Vi kan altså oppnå riktig mye fint hvis vi blir gode til å henvise og føre referanselister. Men så kommer vi jo heller ikke utenom dette som kalles plagiat når vi snakker om kildebruk. Så la oss bruke litt tid på det også. Først, hva er plagiat for noe? Jo, det er i grunnen i all enkelhet det å presentere noen andre sitt arbeid som sitt eget. Her er det veldig viktig å påpeke at denne definisjonen den rommer ganske mye rart. Noen ganger så velger folk bevisst å jukse ved å kopiere eller gjengi det andre har funnet ut, sagt eller skrevet, samtidig som de later som om det er deres eget. Men mange, og kanskje de fleste tilfellene av plagiat, begås i vanvare, på grunn av manglende forståelse for god kildehenvisningsskikk, eller manglende mestring av god kildehenvisningsteknikk. Her passer det å gjøre oppmerksom på en paragraf i UiTs eksamensforskrift, nemlig paragraf nummer 20, som handler om fusk. Der står det at som fusk, eller forsøk på fusk, regnes blant annet, i punkt nummer 2 her, å presentere andres arbeid som sitt eget, altså plagiat, og i punkt 3 her, å sitere kilder, eller på annen måte benytte kilder i skriftlige arbeider uten tilstrekkelige kildehenvisninger. Dette punktet er egentlig bare en annen måte å definere plagiat på, for hvis vi ikke viser hvilke kilder vi bygger på, så fremstår det vi presenterer som vårt eget, når det egentlig er noen andre sitt arbeid. Lenger ned i paragrafen så står det for øvrig også at når fusk begås med forsett eller grov uaktsomhet, så er det grunnlag for utestengning fra universitetet. Så, i tillegg til alt det flotte og fine vi kan oppnå med riktig kildebruk og tilstrekkelige kildehenvisninger, så kan vi altså også unngå å begå plagiat. I den neste videoen så skal vi si litt om hvordan vi får til å skrive på en sånn måte at vi unngår plagiat, og litt om hva som trenger henvisning når vi skriver.